For der er jo en grund til, at det kørekort er så vigtigt for ham. Men den her dreng ender altså med at gå hen og begå selvmord. Enten du sitter i sofaen eller står i polkøen, du skal nå få bli med inn i en utstilling som er så sterk at selv helseminister Bent Høie skulle ta seg fri fra pandemien for å kunne offisielt åpne den. Nå er utstillingsåpningen utsatt noe på grunn av nye nedstenginger i Oslo, men det du ser er et samarbeid mellom Straff Skader-kampanjen, fotograf Pernille Sandberg og Shoot Gallery. Fedt, når man kan gøre det med fotografi, altså når man kan være med til at støtte et godt formål. Og foreningen er jeg også super glad for at arbejde med, og har arbejdet med dem i nogle år nu. Der har været utrolig meget forarbejde til den her kampagne, så de kan stå inden for absolut alt.